har vi endelig kommet oss på tur. Første natt i camperen er overstått. Det var mye styr i går med pakking og vasking av leilighet og alt sånt, så jeg filmet ikke så veldig mye i går. Jeg bare kastet ting inn i bilen og kom av gårde, fant frem til første plass. Og har sovet her en natt. Jeg skal være tidlig på å si det til dere som er nye her. Jeg legger alt ut på Snap, så de som har følt med på Snap har jo fått med den første natta og alt sånt. Så dere kan følge meg der hvis dere har lyst til å se hva jeg gjør hver eneste dag på den turen her. Men, nå er vi her. Det har vært en nydelig natt. Det gikk veldig fint. Det har regnet så klart da, så det er jo litt kjipt, men det har vært nydelig. Kenzo oppførte seg. Han var litt sånn, ja, litt sånn, ok Vegard, nå er det greit. Nå kan vi dra hjem igjen til leiligheten. I går kveld, men så skjønte jeg til slutt at vi skal faktisk sove her, så da må jeg bare legge meg ned og sove. Så Kenzo sov faktisk, når jeg våknet i dag, så lå han og sov fremdeles. Så han har nå da fått litt mat og fått teppe ut, og jeg tror han har funnet seg et eller annet under bilen. Så han ligger der og chiller. Jeg ble skremt av gjøken i går også, for at det var en gjøk som fløy rundt her. Stoppet. Koko, koko. Og så begynte vi å utforske. Vi gikk opp i skogen for å prøve å se den. Så klarte jeg å skli. Så Kenzo ble jo livredd, så nå er han redd for gjøken. For han tenkte at det var noe farlig. Men planen i dag, nå er klokka, ja, den er vel ikke blitt 10 engang. Jeg våkna 8:30, tror jeg, av meg selv. Jeg så bare til jeg våkna i dag, hvorfor ikke. Planen var jo egentlig å kjøre da fra Arendal, og så litt vestover. Så akkurat nå så er jeg i Evje. Eller 17 minutter forbi Evje egentlig da. Planen var egentlig å kjøre vestover, men jeg ser det er meldt regn i 3 dager. Men kjører jeg litt tilbake igjen, kjører jeg 2 timer østover, så er det meldt 15-16 grader og sol. I hvert fall i dag da, og så er det meldt litt regn i morgen. Så jeg sitter og vurderer om jeg skal kjøre litt tilbake igjen, og heller finne noen plasser der, siden jeg har mulighet til å kjøre til været. Så skal jeg drikke noe kaffe nå, spise noe frokost etter hvert, se litt på vær og se litt på kart. Og så pakker vi sammen og drar til den plassen vi eventuelt finner ut at vi skal dra til. Dere skal jo så klart få lov til å se hvordan det ser ut her. Nå har jeg satt opp det her taket. Jeg var usikker på om jeg skulle gjøre det i går, men det er ikke meldt noe vind. Eller det var ikke meldt noe vind her, så jeg bare gønner på, slo den ut. Og det angrer jeg ikke på når jeg ser at det har regnet siden jeg kom i dag. Der er Kenzo. Hei kompis. Kjøkkenet er jo dritfornøyd med denne primusen her. Sinnssykt futt i den, så det blir jo alt, koker jo alt, steiker jo med en gang. Jeg har pakket med meg mye greier. Og så jeg skal bruke litt tid på før jeg drar i dag, og prøve å, ja, egentlig prøve å få plassert litt mer logisk. Så tursekken har blitt stående ute i dag, sammen med det som ligger her. På innsiden ser det jo sånn ut nå. Skal vi soppe noe lys her. Nå har jeg jo da pakket litt ting ned igjen da, og dyttet inn senga. Men Kenzo har sovet der i natt, på midten der. Det var bedre å legge han der. Jeg la han oppe i sofaen først, men jeg tror ikke han ble liksom ikke helt komfortabel hvis han driver og flytter på seg på natt og sånt nå, så det var bedre å ligge der han ikke kan falle ned. Sånn ser det ut. Jeg kjøpte jo en mammutsovepose. Jeg husker ikke helt hva det heter. Men en mammutsovepose har komforttemp på 15 minus. Og som du kan da brette ut som et teppe. Hvis du ikke skal bruke som en sovepose. Fy flate, den var digg. Den er i hvert fall ikke kald. Så jeg har sovet som en stein natt. Sovet i bare bokseren.
Og med bare soveposen som et blanket over meg. Jeg tror vi har sovet ganske godt begge to, Kenzo. Har vi ikke det? Har vi ikke det? Jeg tror det. Og det er jo et vann her. Men jeg tror det er sånn 1000-brødersvann, der det er bare sinnssykt mye fisk, men alt er smått. Jeg har ikke sett en eneste vak som sier at noe er over 300 gram her. Så jeg har ikke orket å kaste ut stanga en gang. Eller kroken da. Nå skal vi drikke litt kaffe, og så fortsetter vi dagen etterpå. Folkens, endte vi faktisk opp med å snu. Jeg tenkte egentlig at vi skulle kjøre til Fyresdal nå. For at jeg hadde lyst til det. Men da er det cirka en time igjen herfra. Jeg vet om en plass som er et kvarter unna. Det er kun meldt fint vær i dag, så jeg meldt regn inn i morgen. Så jeg tenkte at jeg heller kjører et kvarter nå i stedet for en time, så de får litt mer dagslys, for her er det fint vær, det er 17 grader. Jeg har lyst til å få slått opp teltet, og så få impregnert det en gang til. For jeg har impregnert det en gang før. Og så må du vel gjerne ha litt regnvær, sånn at fiberne skal få jobba litt, før man da impregnerer den på nytt igjen. For jeg så det, når det har stått ute i 12 timer i regnvær, så begynte det å bli fuktig på duken på innsida. Så jeg tenker at vi kjører bare et kvarter nå, setter opp camp der, mens det er fint vær. Så kan Kenzo få løpe litt i skogen, og så kan jeg få impregnert den camperen. Og så får vi sleika litt sol samtidig. Det er også i nærheten av et vann, så vi kan i hvert fall prøve. Det er et veldig, veldig stort vann. Vi kan jo prøve å kaste litt uansett, og se om det er noe som biter på. Men jeg tror det er en god idé. Bare bytte om litt på ruta i forhold til vær. Det er deilig, det. Da er vi fremme, folkens, på plassen vi tenker å være. Det blåser som bare rakkeren her, men nå har vi linet bilen sidelengs. Så vi får sitte i dag uten utsikt. Og heller sitte på den siden her. Vi må nyte, eller bare bruke dagen nå som den er god, til å få impregnert et teltet en gang til. Kenzo han har fått på langlina, så han har klart å surre seg fast. Sitter her og later som ingenting. Hva holder du på med? Ikke lat som ikke du har surret fast nå. Nei, nå surrer du enda mer, Kenzo. Må du hoppe over? Eller skal du bare klare deg selv? Hopp over her. Nei, ikke tilbake igjen. Du må over sånn. Og så må du tydeligvis da under der. Og så må du over her igjen. Sånn, ja. Og så må du rundt her. Sånn, ja. Kom her. Sånn, ja. Nå er du fri, vet du. Løp som en gærning. Kenzo er dritflink i bil. Han var litt småkvalm i går. Første turen, håper jeg, på en stund.
Men i dag så har han klart seg som bare rakkeren, så nå må han få ut litt energi, tror jeg. Jeg tror ikke jeg kommer til å henge opp, eller ta ut markisa i dag. Siden det blåser såpass mye, og det er litt... Nei, jeg tror ikke jeg gidder det. Det regner ikke uansett, så vi får klare oss sånn som det er. Nå har noe mat. Så tror jeg koker meg en kopp med kaffe. For det er digg. Og så skal jeg overføre litt videoer og bilder og slikt. Så kan Kenzo bare løpe rundt som en gærning her i mellomtida. Og så tusler vi nok bare en runde etterpå og kikker litt. Kanskje, det er jo et vann det her, gigavann. Kanskje det er noe fisk her. Men det er så stort at jeg nesten ikke har tro på at jeg klarer å finne noen fisk. Men det har vært et forsøk. Jeg er for lat til å ta av alt. Jeg har karabinkroker over, så jeg tror kanskje jeg skal rigge det etterpå. At jeg har flere... At jeg har det mer løst på flere karabinkroker. Ikke den beste utsikten den jeg ser nå, men det er i hvert fall i le. I morgen er det meldt regn stort sett overalt, så da får det bare bli som det blir. Jeg ser at jeg har ikke noen sjanse å få impregnert det teltet, for alt for lavt der. Eller jeg er alt for lav, så at den stiger til det, så bare la det tørke ut, så får jeg ta det den gangen jeg har mulighet til å ha en stige. Nå, mine damer og herrer, it's time. Nå roer vinden seg litt også. Jeg la Kenzo akkurat litt grann, for han var helt psyko og vært våken siden 8 da cirka, 8:30. Så nå, egentlig tenkte jeg han kunne være med på det her, men jeg tror han trengte litt søvn nå. Så da tester vi oss. Det er et gigavann der, så jeg må ikke si at det er sånn kjempetroa, men det er bare digg å ta noen kast uansett. Møresilla, 10 grams. Vi bare prøver oss litt fram. Nei, mistet vi en bitteliten ørret. Helt her inne. God damn it. Det hadde jeg ikke trodd. Nei, jeg tror jeg skal kalle det en dag. Lage litt mat før sola går ned. Og det blir til middag i dag, det er nemlig taco. For det at jeg har salat som jeg åpnet i går til kebaben jeg hadde. Og jeg har lefse fra i går til kebaben jeg hadde. Så blir det hva jeg ville kalt en real tirsdagstaco. Det er jo mye vi mangler til at det skal være taco for meg da. Guacamole og rømme for eksempel. Men salat og kjøttdeig og tacokrydder, Jesus det også. Kenzo, koser du deg i lyngen? Koser du deg i lyngen? Hei du. Du er på tur, Du skjønner kanskje ikke at du har flyttet ut i naturen nå, du. Du er jo mer timer ute nå enn der du er inne. Ja, det lukter taco. Ja, det lukter taco. Det er taco til meg. Du har tacoen din der, du. Ja, der er taco. Der, nam taco. Der er taco. Sånn. Salat. Litt kjøtt. Så har man i hvert fall litt mat i dag. Kan ikke klage. Kan jo for så vidt gønne på med litt dressing da. Kebabdressing. Siden vi har det.
Det blir sikkert nice. Sånn. Bretter den lefsa her. Det blir en supersimpel taco, da, men så lenge det er tacokrydder, så er det vel taco, er det ikke det? Oh yeah. Vi snakker taco. Ok, så. Motherfucker. Vinen løy noe sykt, da. Kan ikke klage på det her. Skal jeg spise opp middagen? Skal jeg lakse litt? Så må jeg ikke gjøre det fra før da. Skal jeg redigere litt film etterpå. For nå snart sola ned bak de fjellene der. Og nå, folkens, nå sitter jeg faktisk i camperen dag 3, natt til torsdag, så natt til dag 4, og redigerer det som dere har sett på nå. Tusen takk for at dere har sett på. Nå skal jeg hoppe rett videre og redigere dag 3, så at jeg er litt à jour, for at nå har det vært mye greier. Kjørte ganske langt i dag også. Sånn sitter jeg her inne. Har rigget meg. Kenzo ligger og sover på beina. Tusen hjertelig takk for at dere har sett på. Det kommer til å bli litt rart i forhold til hva vi er vant til. Som regel så har det vært fisking. Nå er det en ny type filming jeg ikke er helt vant til ennå, så gi meg litt tid, så skal vi få en liten flow i hvordan ting skal gjøres sånt nå. Men jeg prøver, det er ikke sikkert at det kommer til å bli, men jeg skal prøve å liksom få lagd dag 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 800. Men det er mest sannsynlig så skjer det ikke. Men nå må jeg slutte. Det skal skje. Tusen hjertelig takk for at dere har sett på. Vi snakkes neste gang.